president. I dag har vi gjentatte ganger fått malt opp skremmebildet fra de rødgrønne om Høyre og FrP i regjering, og hvor ille det skal gå med landet. Og det som har vært gjennomgående i disse beskrivelsene, det er jo da faren for mer privatisering og skattelette. Og selv med skattelette til folk flest og bedrifter, så er visst dette et skremmebilde som man tror bærer igjennom. Nei, dette er feil. Høyre bygger velferd. Og velferd bygges nemlig også av private og av næringsaktører. Velferd er ikke bare staten. Velferd dreier seg om å sette bedrifter i stand til å drive en sunn og god virksomhet, og det dreier seg om å gi befolkningen mulighet til å treffe egne valg. Når regjeringen Høyre satt i overtok, så var det en situasjon med høy kronekurs og rentenivå som ga store problemer for eksportnæringene. Økonomien var ute av lage. Vi var nødt til å foreta en ryddesjau. Offentlige utgifter måtte ned, og deretter kom det stimuleringstiltak og modernisering. Og det skremmebildet som man da bruker i denne sal fra denne perioden, hva var det? Jo, det var skatteletter blant annet, nettopp for å stimulere. Hele investeringsavgiften ble fjernet for bedriftene, som bidro til en stor vitalisering innenfor næringslivet. Vi brukte mye penger på å gi bedre vilkår for de som tjener aller minst, nemlig minstefradraget. Og vi satte ressurser inn for at de midlere inntektsgruppene ikke skulle ha toppskatt. I tillegg fjernet vi boligbeskatningen. Dette er det som blir en del av skremmebildet til de rødgrønne i dag. For det er nemlig akkurat det samme, med veldig små variasjoner vi gjør i budsjettet for neste år. Så når Martin Kolberg står her og legger ut om de skadelige skattelettelsene, så kan han ikke ha satt seg inn i hva som ligger i disse skattelettene som Høyre har lagt inn. Det er nemlig minstefradraget, det er nemlig toppskattsatsen, det er hele arveavgiften, det er 0,1% på formuesskatten, og så er det å bedre avskrivningsgrunnlaget for å trygge arbeidsplassene. Men det mest påfallende, det er jo den manglende vilje til modernisering og til å velge smarte og nye løsninger fra denne regjeringen. Innenfor den sektor som jeg representerer, samferdselssektoren, så er det faktisk ingenting på 5 år. Denne høsten har vi faktisk ikke fått en eneste sak fra Samferdselsdepartementet, bortsett fra budsjettet. Vi har hatt 2 andre saker til behandling, men de ble fremmet i juni. Så vi har holdt oss selv sysselsatt med Dokument 8-forslag. Resten av samfunnet, fornyer seg hele tiden. Innenfor samferdselssektoren er det helt stillstand. Høyre vil gjøre noe med dette. Vi prioriterer fornyelse innenfor samferdsel. Vi har lagt fram en transportplan i 23 tiltak, som alle går på fornyelse og modernisering. I statsbudsjettet for neste år så bevilger vi 1 milliard ekstra til vei. Vi hovedprioriterer trafikksikre veier, både på riksveiene og fylkesveiene. Vi lanserer 5 store prosjekt som har ventet alt for lenge på klarsignal fra denne regjeringen, som OPS-prosjekt. Vi etablerer et fond på 50 milliarder som skal gå til vedlikehold og ta igjen det etterslepet som har bygd seg opp over mange år. Det vil gi en årlig avkastning, uavhengig av statsbudsjettene. Vi lanserer 2 nye belønningsordninger, en for intermodale løsninger på knutepunkt og en på sykkeltiltak i byene. En rekke tiltak for å modernisere en sektor som skriker etter fornyelse. Ja, utålmodigheten, er så stor at den går langt inn i regjeringspartiene. Jeg refererer her
Sandman og Opseth og tidligere finansminister Johnsen.